Jeg får ikke puste. Og da detter han sammen som ei vaskefille. Og så husker jeg ingenting. Medisinsk nødtelefon. Hallo? Hallo, ja, det er medisinsk nødtelefon. Ja, det er Tora Trydal som ringer. Ja, Jeg har en mann som har lagt seg til her og er helt utslett. ja, Han sier han ikke får puste. ja. Jeg har ikke kontakt med han. Nei, hvilken adresse er det du ringer fra? 1851 så har vi vurdert at du er død. Det var ingen tegn på forhånd. Og vi kom akkurat tilbake fra en sykkeltur oppe i Beitostølen-området. Og har vært på fotballtrening, det gjør vi jo fast en gang i uka. Så helsetilstanden sådan har egentlig vært ganske god. Han kom hjem fra fotballtrening og var egentlig litt sånn sjakkmatt og pustet tungt. Og jeg sa kanskje det ble litt for mye dette. Ja, kanskje det, sa han. Og så gikk han litt frem og tilbake og gikk ut. Det var nok for å kanskje få litt luft, for han kommer inn igjen og sier jeg får ikke puste. Og så ville han nok legge seg ned på gulvet, og da detter han sammen som ei vaskefille. Nei, jeg husker jo ingenting av det som skjedde der. Så det må jeg bare stole på at andre forteller det. Så jeg synes det var veldig interessant å være nede på AMK og sjekke ut hva som hadde skjedd. Da går vi egentlig vel bare gjennom tidslinja på hendelsen. 1849 så får vi inn en nødtelefon fra din kone. Vi informerer kona di at nå må du starte hjerte-lungeredning. For 1851 så har vi vurdert at du er død. Det er jo nesten litt sånn uvirkelig, for det var jo både da og så på vei til sykehuset også, så definerte de det som at den var død. Det var liksom ikke noen kontakt med hjertet. Det som er viktig for en overlevelse, det er jo tidlig identifisering, sånn som kona di, at hun tidlig skjønte at her er det noe alvorlig galt. Så på under 1 minutt fra hun finner deg til hun ringer, så er ambulansen på vei. Og så begynner hun med hjerte-lungeredning på under 2 minutter. Da har hun begynt å trykke. Og at ambulansen er fremme under 8 minutter og kan gi deg støt fra en hjertestarter. Og det du sto i der, og at du bare fortsatte og bare gjorde det du ble fortalt. Wow. Du må kanskje takke henne da. Ja. Man blir jo på en måte i en slags takknemlighetsgjeld. Jeg får jo bare håpe at hun er fornøyd med at det gikk så bra. Så det håper jeg jo. Men det er klart, jeg kan jo ikke kjøpe blomster hver dag til henne heller, på en måte. Det blir litt voldsomt. Men jeg gjør kanskje det noe oftere enn jeg gjorde før. Og klart, det er jo ikke vanskelig å bli minnet på det. At her var det faktisk en som gjorde stor forskjellen. Det var jo dramatisk for flere. Det er klart først og fremst for Tora, som på en måte måtte hoppe i gang på HLR. Og så har vi jo 2 gutter, som jo også har opplevd å miste sin mor. Og det er klart, for deres del så var det også veldig, veldig dramatisk å få en sånn sjokkbeskjed, som var veldig uventet for de også. For min del så føler jeg for så vidt at det går bedre og bedre. Det gjør det. Jeg er jo litt slapp ennå. Det er kanskje ikke noe nytt. Så jeg synes jo det er veldig ok å slappe av på sofaen. Så jeg trenger noen til å piske meg ut. Og jeg er jo for så vidt fornøyd når han gjør det. Det er jo det. Så. Men er det vanskelig å piske? Altså, hvordan har pisken det? Er det vanskelig? Ja. Jeg synes det var tøft. Og det er jo i ettertid at jeg får reaksjonen. Så
Og sånn man sier han har lyst til å ligge på sofaen, sitte i telefonen. Da blir jeg bare frustrert. Orker ikke det der å se på det. Så jeg kan jo veldig godt forstå at det ikke nødvendigvis var det beste halve året for hennes del heller. Så får vi håpe at det blir bedre. Og jeg tror jo det har blitt bedre. Jeg var jo på et treningsstudio hos fysioterapeuten, og det har jo egentlig aldri vært på det før. Så akkurat det var litt interessant. Det var faktisk ganske ok. Og han var jo ganske trygg i forhold til at det var ikke noe farlig. Jeg kunne bare kjøre på. Så han ga meg liksom noen måleinstrumenter i forhold til hvor jeg skulle legge meg i forhold til puls. Så målte jo det underveis da. Hva ligger du på nå? 6,2. Hvor lang tid går du? Jeg pleier å gå på 4 minutter. I forhold til å trene, i forhold til det som jeg har vært gjennom, så har jeg fått en sånn tidlig trygghet på at det ikke er farlig. Både her og på det opplegget på sykehuset. Så er det veldig lite for eksempler på at det har gått galt, liksom. Og det velger jeg bare å stole på. Og da kjører jeg bare på i det tempoet som jeg har. Så jeg er ikke så redd for det. Armene er ganske... Jeg tror vi trener opp. De er for dårlige. Jeg husker et utsagn som en av de sa. Du kan gjerne bli engstelig for dette, men det er ikke nødvendig. Det synes jeg egentlig var veldig sånn bra greie. Går det greit? Ja, det gjør det. Bra. Hallo! Se det, det er ikke verst. Takk for sist. I dag skal jeg bli pushet, ja. Så skal jeg lage middag. Det er mange, hva heter det for, gryter rundt forbi og masse styr. Så jeg må jo liksom tenke, hvor er de forskjellige tingene? Noe av det første jeg la merke til selv, når det her ergoterapeuten kom inn fra kommunen, og jeg skulle lage middag, det har jeg jo alltid likt. Jeg har alltid likt å lage mat. Så det skulle jeg gjøre. Så det gikk i gang. Og det hadde jeg ikke gjort før hun kom inn og skulle være med på det. Og så fant jeg jo ikke fram. Jeg fant jo ikke tallerken, jeg fant ikke grytene, jeg fant ikke kniver og gafler. Det har jeg tenkt mye på. Det er utrolig fascinerende. Det var fullstendig borte vekk. Så da måtte jeg liksom bare få det inn igjen på nytt. Ja, der er de, og da satt jeg jo der. Og der er de, og da satt jeg der. Så jeg måtte jo bare en gang for å liksom finne det. Men at det var så borte vekk, det synes jeg nesten er litt fælt. Nå har vi jo gjort dette 2 ganger. Ja. Og jeg synes du, kan jeg si det, rota litt mindre denne gangen. Ja. Så jeg synes det gikk mye bedre. Ja, så flott. Ja. Jeg jobber jo veldig mye med for eksempel dette med historie og med spørsmål og quiz. Det er jo med på så ofte jeg kan. Og som jeg tenker det er sikkert litt lurt for å på en måte prøve å få tilbake hukommelsen. De mener jo det at hukommelsen skal jo komme tilbake sånn, i hvert fall ganske ok. Og jeg føler jo at han er det, men jeg er nok blitt... Jeg var nok kanskje den som påstod at jeg visste mest i familien om forskjellige ting. Det gjør jeg ikke lenger. Den jobbsituasjonen betydde jo mye for min del. Så det på en måte å prøve å være tilbake igjen i en eller annen fasong var viktig. Og nå hadde jeg jo et helt år der jeg var 80% sykmeldt. Det mente legen jeg burde være for på en måte å klare liksom å hanke tilbake mest mulig. Sånn sett så var jo ikke så mye til stede jobbmessig, men jeg prøvde jo å være der så mye som mulig da. Men akkurat det var jo nok en motivasjon i forhold til å prøve å komme liksom tilbake igjen. Hallo, Bendik. Hallo, hallo.
For jeg synes jo de tingene som vi jobber med, og de prosjektene vi prøver å få opp sånn filmmessig, så er jo det utrolig spennende da. Så jeg synes jo det har vært motiverende i seg selv, å på en måte være med i de prosessene som i forkant av en filmproduksjon. Og jeg tror det har betydd en god del da. Sånn. Tore har jo alltid likt å dra på fjelltur og Hardangervidda på tvers og langs. Så det at ikke hun kan gjøre det, det synes jeg på en måte ville jo vært veldig dumt da. Og hun stakk jo av gårde på noen fjellturer nok så tidlig. Og jeg følte ikke det var komplisert. Jeg følte meg ganske trygg. Jeg gjorde det. Og det har nok i forhold til hvordan både helsevesenet, kommunalt og så videre. Så de skapte jo en trygghet på at det var ikke noe som var farlig. Jeg trenger ikke tenke på at noe skulle skje. Og det forholdt jeg meg til. Så da var det ikke noe problem at hun stakk av gårde en uke. Så det gikk fint. Hei. Nå er det sommerløpet, som er en stor begivenhet her i Kristiansand. Så da har jeg meldt meg på til 5 kilometer. Det holder for meg. Vi skal se på pappa, farfar og onkel løpe. Enten går det bra, eller så går det dårlig. Nå har vi stilt oss på siden av noen andre pensjonister / gamlinger. Så hvis ikke pappa klarer å holde følge med dem, jeg burde i hvert fall komme forbi dem. Men jeg er sikker på at de er før pappa, så vi får se. Jeg skal selvfølgelig slå dit. Det er klart. Det er det som er utgangspunktet vårt. Jeg har aldri drevet og løpt så veldig. Jeg har spilt fotball hele mitt liv. Men løping, det ble jeg ferdig med i militæret. Når jeg løpte noen mil der. Og så var det jo fysioterapeuten som sa at han mente nå skulle jeg melde meg opp til sommerløpet i Kristiansand. Så det var liksom et mål som vi prøvde å sette oss opp i fellesskapet. Så fikk jeg med meg mine 2 gutter, og så ble vi enige om at dette skulle vi prøve å få til. Da er du god! Jeg hadde jo kanskje ikke trodd han skulle ha gjort det til syvende og sist. Men når han kom hjem og sa at fysioterapeuten på treningssenter hadde oppfordret han, så tenkte jeg, ja, det er ikke så dumt. Veldig gøy at han har gjort det, og guttene og barnebarna var med og heia, så det var veldig gøy det. Det var tungt. Jeg klarte ikke å løpe hele veien. Nesten. Det var tida ble for. 36, 48, under 40. Der er du god, der er du viktig. Jeg håper jo at jeg setter mer pris på folk. Jeg har nok gjort det hele tiden på mange måter, men jeg har jo vært opptatt av å spare, sette ting på fonds i banken og spare penger til pensjon og sikre at liksom en har ditt og datt og sånn. Og det er nok ikke feil å gjøre det fremover heller, men det er på en måte ikke det viktigste. Det viktigste er på en måte at en har kontakt med folk. Det synes jeg på en måte er noe av det som både jeg har lært og egentlig har gjort mer av. Og når jeg treffer folk, så synes jeg egentlig ganske ok å bare, jeg utbroderer det ikke veldig, men jeg kan fortelle veldig enkelt hva som har skjedd. Veldig ofte så har de som jeg da snakker med, en annen historie. Ikke en tilsvarende, men en helt annen historie. Det synes jeg på en måte er utrolig interessant, for da får du på en måte en samtale som er på et litt annet plan enn bare liksom fint vær i dag. Så akkurat det har jeg lyst til å ta med meg sånn videre fremover.